Hej folks. I lørdags var jeg til dåb på Nordsø. Mandals nye stolthed. En helt ny flyshooter, som Bjørn har fået lavet. Det vil sige, at historien er jo, at Bjørns næsten nye kutter brændte for snart et år siden, og det var jo noget frygteligt noget, som de heldigvis kom fra alle sammen. Men han stod jo her bagefter og skulle have fundet sig noget at sejle i, og så endte det med, at han hoppede i et stort set fuldstændig færdigt projekt, hvor, som jeg har hørt det, så manglede de egentlig bare lige at smide en rejefabrik i. Det blev så ikke bygget til rejetravl, men blev i stedet for bygget om til flyshooter. Så han har haft et enormt arbejde med at få den bygget rundt her de sidste måneder. Som han vist siger i talen, så har de lavet nogle mindre ændringer i styrhus og arbejdsdæk og tromler og last. Og ja, det er vel hele båden, der stort set er ny. Det er blevet virkelig, virkelig flot. Jeg er enormt imponeret over, at en fyr på 7-28 år kan have så stort et overblik og få bygget en båd, der er så gennemtænkt. Altså, ja, jeg synes virkelig, det ser godt ud, og der er enorm sans for detaljerne, og selvfølgelig er det også en dyr båd, men det er vel det, der skal til i dag. Så der kommer talen og selve dåben, og så er der cirka 10 minutters film fra skibet. Og jeg beklager kvaliteten, men mit gode kamera, det er til reparation, og det kom lige præcis fra reparation så sent, at jeg ikke nåede at få det med. Så det er mobilers, det er taget med, men det må I leve med. Hallo alle sammen, og velkommen til dåpen av den nyeste båten i Mandals fiskeflåte. For da har vi jo endelig blitt en Mandals-registrert båt. Og det, vi har jo alltid vært registrert i Lensnes, og nå har vi endelig flyttet over til Mandal, hvor vi føler at vi hører hjemme som fiskebåt. Så velkommen til dåp, og vi prøver igjen. Det er utrolig mye som har skjedd siden vi sto her sist sommer. Og da tenker vi jo selvfølgelig først og fremst på at det er bra. Cirka 9 måneder etter raringen til den andre båten i Tyberøn, så fikk vi en liten datter. Og det er ingen som skal fortelle meg at en liten helgevisitt kan gjøre utmerket. Astrid Sofie vant ikke så lenge, og det skal heller ikke fine utgreiing om den båten gjør. Men jeg vil presisere at jeg er utrolig takknemlig for at vi sammen som et team kom ifra den hendelsen som vi opplevde. Og selv om ikke båten vant så lenge, så kommer minnene og vennskapene og erfaringene til å vare veldig lenge. Men hadde jeg ikke hatt Astrid Sofie, den tiden vi hadde ombord der, så hadde vi heller ikke hatt de erfaringene innen fiskeri som vi opparbeider oss. Og jeg hadde ikke klart å bygge meg så raskt opp som en skipper, både fysisk og psykisk. Og det er jo skipperen mitt. Og jeg hadde ikke møtt de fantastiske arbeidskollegene som jeg har. Og jeg hadde ikke klart å bygge de vennskapene med alle andre fiskebåter og skippere. Og det er litt merkelig når skipper, for vi kan sitte sammen eller vi kan sitte og stille på hverandre i en kafé, og så er det først når de åpner munnen at du kjenner igjen hvem de er. Og du sitter jo og kakker på en radio der. Så kommer vi videre til Nordsø, vår nye arbeidsplass. Dette andre hjem. Perfekt for deg. Dette er jo en båt som er et produkt
utrolig vilje og interesse for å komme kjapt i gang. Vi var så heldige at vi kjøpte et prosjekt som nesten var ferdigstilt. Rett over jul. Og så har vi gjort noen små endringer. Litt sånn hist og pist. Bygd om maskinrommet, lasterommet, fabrikken, innredning av styrehuset, tråddrikke og endret fiskeridyr. Og så litt til. Men nå har vi i hvert fall fått det som vi vil. Og vi har fått det som vi vil, men vi kunne kanskje ønske at det var litt større. Men det er tageloven at han skal gjøre litt større i andre. Den båten vi har nå, som vi har fått nå, er litt mindre enn den vi hadde. Men vi har gjort våre kalkuleringer. Vi har regnet på det ene og det andre. Og vi har bygd båten for å kunne prestere på samme nivå som vi gjorde før. Det betyr at vi har en litt mindre båt, med litt mindre kapasitet på vårt sted. Det betyr at vi må fiske smartere. Og det har vi arbeidet enormt med. Hvis vi klarer å ha en mindre båt, fiske smartere og fange like mange fisk, så har vi jo et mindre miljømessig fotavtrykk. Og det har jeg lært at det er bra. Når jeg sier å fiske smartere, så handler det om å ta i bruk de hjelpemidlene som finnes. Og det føler jeg at ikke vi har spart på denne båten. Vi har fått de fleste hjelpemidlene vi går an å ha. Vi har sonarer som kan lese maraton og anvende regulasjon. Vi har hatt det sånn trådbinderier på større reiseover, som krever mer energi for å trekke ut bra. Da har vi fått det å bygge en tråd som er 30% større, som krever enda mer energi enn den gamle vi hadde. Da på grunn av et samarbeid at vi har fått lov til å bygge videre på de tankene vi hadde om hvordan ting så ut. Vaske tøy, så ringte han sent om kvelden at hele badet var sprayet ned i vann, for elektrikeren hadde koblet feil. Og da var, jeg forklarte til Thomas at jeg hadde skulle vaske cowboytøyet mitt, og så var det ingen cowboytøy på gang. Men han kom ned sent om kvelden, bytte opp på vaskemaskinen og bytte opp, og satte han på plass, og det er sånn han har vært gjennom hele prosjektet. Så vil jeg også takke Stirus og Tage, som er medeieren til Thomas der på Tyranskins Ungdom. De har gjort en fantastisk jobb, og jeg har nok hatt litt krav om når vi skal være ferdig med ting. Så jeg prøver å være skuffet, men jeg har jo innsett hele veien at det ble litt mer omfattende enn jeg hadde planlagt. Så denne båten her var jo ca. 50% ferdig for 2 uker siden, og så har vi jo hatt 50 mann om bord hver dag i 2 uker nå for å rekke dette her, og det synes jeg de har klart på en god måte. Og i går når vi kom til Mandal, da skulle vi enda gå forsiktig på dekket, for da var enda maling av grøn. Så vil jeg også takke alle de håndverkere som vi har samarbeidet med, de er jo tømrere og elektrikere, hovedbinderen eller trådbinderiet, og selvfølgelig så må jeg takke alle venner og spesielt Julie, for jeg har jo vært rett litt underveis. Og nå som jeg har vært riktig så mye, så jeg har jo bare rett på selv da jeg er ferdig. Så kommer vi jo til de 2 siste punktene. Det er jo selvfølgelig at vi skal knuse en flaske i båten, sånn som er det eneste formelle. Det er en lov, faktisk. Og så vil jeg jo
utrettet en enormt stor takk til kompanjongene og partnerne mine i dette prosjektet. Arild og Asle. Eller Asle og Helge. Asle og Helge representerer Brønnene Birkeland, som er et fiskebåtrederi fra Austevoll. Og de, etter Astrid Sofie, så ble det litt omrokering på rederisida. Og det var litt over bøv og fram og tilbake, men vi kom i mål til slutt. Og har på nytt bygd et fantastisk konsept som vi har lyst til å bygge videre på. Arild, han er papirmannen, papirflytteren, og har gjort en helt sinnssyk jobb. Jeg tror jeg har kanskje mottatt 1000 mail som er bekreftelse og omregistrering og sletting og pant og båter og flytting og kvote. Og det er bare de jeg ligger på kopi for at Arild skal holde meg i loopen. Det er bare den siste måten. Så tusen takk til de for at de backer up og at vi jobber sammen som et utrolig godt team. Og jeg tror vi har en enormt god fremtid i møte i dette rederiet. Også selvfølgelig, jeg tror jeg sa det sammen, mannskapet som vi har her, det er top of the line. Jeg tror ikke du finner dyktigere mannskap, bedre mannskap. Vi har et fantastisk miljø ombord. Så, helt til slutt vil jeg bare overlate ordet til Julie fra Kudo, som skal knuse flasker. Så da synes jeg vi skal trekke litt tettere på flaskeknusestedet. Det er så deres fisketank. Så kommer fisken jo kørende her, ikke også? Og så, hvis der er noget søppel i, så kommer det her, og så kører ud dernede under. Og så har de forskellige, når vi kommer ned i lastrummet, så kan du se, der er forskellige rum nede i lastrummet, så de kan sortere det derovre. De står her, og så ordner fisken, og så får de vægt, så er de vægt her, sådan at de kan kontrolveje. Prøv at se. Der. Så har de skærm her med en masse data og nogle ting, de kan styre her. Det er nok bånd, de har her, og også bånd her. Og så de der står jo så vand i her, og så kører de sådan med interval, sådan at det bliver skyllet deroppe. Det er til at slippe. Så kommer fisken kommer her, og så kører den hen her. Så kan de stå og sløje, men så kan de også køre det herover i det bånd her og ned her. Så kan de stå. Det er så sådan en sløje, de har her. Men så kan de løfte bunden her, og så tage det herover.
skal herned. Men se, så er det her. Ja, så skal I ikke ret meget længere, hva'? Så er vi her igen. Ja.
Gratulerer med ny båd. Tak for det, Rasmus. Nå, hvad vil du gerne sige? Jeg har ikke mere at sige. At på vej med opførende. Ja, det ser godt ud. Det synes jeg også. Har du været for længe i Danmark, når du begynder at snakke dansk? Nej,